I landet der de narkomane finnes, bor en hyggelig mann som heter Knut Erik. Alle syns det ser så trist ut, men den eneste som hjelper ham er hans aller beste venn, limposen. Se den magiske kulenposen! Uff, Knut Erik! Det ser ut til å bli en fæl storm! De blir nødt til å søke lyposen! Jeg vet om et sted, Knut Erik, en magisk hytte, vi kan søke ly! Vi må reise langt om lenge, ut på eventyr! Yeah! Knut Erik og den magiske posen, kapittel 3, ly for stormen! Vi må reise i magen på den magiske slange, men en ond trollmann ønsker ingen passasjerer uten gull. Men om vi klarer dette, venter en vanskelig oppgave før døren åpnes til en herskapelig seng med den nydelige matprinsessen som kan mate deg med sin magiske munn. La oss dra dit med det samme. For en fryktelig trask! Den slangen er alltid forsinket. Skvippeti skvapp, papp, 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 20 minutter forsinket. Nei da du, her slipper ingen inn om de ikke kan betale 100 riksdaler av det fineste gullet. Du kan ikke bli med. Dette nytter ikke, Knut Erik. Fort, heng deg fast i hallen! Uten. Jeg sklir posen! Offentlig slangetransport burde vært gratis! Squibbidi-boo, der er hytta! Før du kommer inn, må du løse denne visuelle gåten. Ikke for å være frekk, Knut Erik, men jeg tror denne gåten bare kan løses av Magnus Carlsen. Gratulerer, du har løst gåten og får komme inn. Sånn er du, Magnus Carlsen. Ah, for en deilig seng. Fornem på spits. Se der, Knut Erik. Det er matprinsessen. Og hun tryller fram kebab fra sin munn! Og tusen takk! Det var deilig med mat og ly for stormen, posen. Ja, sov godt, Knut Erik. Sov godt, posen. Nå lukkes posen.